Alright, mine damer og herrer, velkommen tilbake til en ny video her på Lodestar Gaming-kanalen. I dag så skal vi prøve oss på en megarampe, der vi på en måte kjører oppånd og ser hvor lenge vi klarer å sveve oppånd, og det her blir gøy. Hvis dere vil se flere videoer som dette, legg en like, klarer vi 1000 likes, så hadde det vært utrolig kult. Og ikke glem å bruke koden til Sara Gull i tull i itemshoppen. God stemning, folkens. Alright, hvor skal vi egentlig? Misty Meadows, kanskje? Eller skal vi prøve å få lute til Kit? Nei, vet du hva, de kan kose seg der borte, det er helt i orden da. Jeg tar meg en bil, jeg tar meg en bil som er her et eller annet, så det bør være en bil her. Pleier det ikke å være en bil her da? What? Ok, det er en dude som begynner med helikopter, en smarting. Smart spilt, smart spilt. Han tar faktisk helikopter med en gang. Og her er det ikke noen biler. Jo, kanskje det her er en bil. Jo, det er en bil, nice. Vi tar den der. Og så kjører vi til Mr. Meadows, prøver å finne en superbil. Her var det ikke en. Hei, det der skal jeg ha. Takker, takker, takker. Hva skjer der borte? Ok. Kjør! Ok, jeg håper jeg finner en superbil borte her. Altså, det skal være mulig. Det skal være mulig, det er nok en superbil her borte. Vi skal finne, og det er low for fuel, altså. Bensinen går jo fort der, ja. Yes, der er det superbil. Halla. Jeg tar dette, jeg. Fy søren, for en bil. Ok, vi må kjappe oss, altså. Vi må kjappe oss. Jeg tror dette er veien. Vi tar den veien her. Kjører vi ned her, tenker jeg. Åh, kjør forsiktig, kjør forsiktig. What? Nei, bilen min! Går den i vannet, eller? Ok, jeg trodde jeg skulle miste den bilen. Jeg bare, oh my gosh, dude. Det var faktisk nesten. Og det er en lama borti der også. Er det en lama borti der? Det er søren meg en lama. Jeg må hente den lamaen. Jeg trenger mats. Vi skal lage superbase, selvfølgelig vil vi ha den der da. Ok, han dro kjøre opp med bilen, ja. Koselig. Kos deg der borte. Ha et fint liv. Å nei. Jeg håper ikke den kommer den veien her. Plukke opp. Og det går ikke noe å plukke opp, den var bugga. Sniperen var faktisk bugga. Men lamaen håper jeg ikke er bugga. Jeg bruker bare launchpad, jeg tror jeg. Jeg tror jeg bare bruker launchpad for å komme meg inn der. Vi skal lage en mega rampe, og det må vi på en måte rekke. Og da må vi på en måte bruke launchpad også. Yes, en lama, let's go, bestevennen min, liksom. Det er jeg ønsker meg til jul, liksom. Deilig. 1 minutt og 25 sekunder. Ja, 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 vi rekker det her, vi. Ja da. Stresser ikke. Eller skal jeg gidde å bruke launchpad på det ene her? Jeg tror ikke det er en god idé. Nei, vet du hva? Vi bruker ikke launchpad. Vi må ha launchpad til å komme inn, liksom. Jeg tror det kan være en smartere løsning. Vi tar bare vannet. Det går jo kjempefort med vannet her. Alright, så vi har på en måte cirka 30 sekunder på å bygge liksom en fet, fet rampe som vi kan kjøre på. Vi har ekstreme mengder med mats her. Kanskje vi skal begynne å kjøre inn? Nei, vi gjør ikke det. Hvis jeg overlever i stormen da. Har du noen som har tatt bilen min? Da hadde jeg klikket, altså, hvis noen hadde tatt bilen min. Da hadde jeg bare, fy fader. Din luring, liksom. Deilig, deilig. Hakk, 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 hakk. Jeg håper jeg har nok bensin, ass. Det er det jeg på en måte håper. Og jeg håper ikke det er en dude borte der. Kjør forsiktig. Vi skal ikke krasje en dyre lampe nå. Vi kan jo egentlig bygge en rampe her, da. Kan vi ikke det? Nei. Kanskje hvis jeg bygger rampa her? Ja! Åh, det er den beste ideen jeg noen gang har hatt. Hvis jeg faktisk bygger rampa her, vi. Spørsmålet er... Jeg lurer på... Ok. Vi må bygge over det treet her, tenker jeg. Ok, det der er høyt opp, altså. Det der er faktisk superhøyt opp. Hva tror dere? Kommer vi til å sveve som en gærning, eller? Det der er høyt, ass. Jeg vet ikke om vi kommer oss opp en gang. Vi får se. Ok, vi må ha litt fart. Altså, vi må jo ha fart. Jeg må kjøre bilen opp, jeg tenker. Og så må jeg ha litt plass. Så jeg må hakke ned det treet her. Jeg må kjappe meg. Jeg har dårlig tid.
Ok, nå må vi kjøre. Nå må vi kjøre. Ellers så rekker vi ikke dette. Nei, jeg får ikke kjørt opp. Går det an, eller? Ja da, ja da, ja da. Det går der. Så må vi snu her. Er du klare? Ok, han sliter. Boost! Oh my god, dude. Så gøy. Fy søren. Ok, da skjønner vi liksom at vi kan... Altså, det hjelper ikke med fart, fordi... Du må booste opp, er det ikke verdt? Det går like fort. Jeg fikk sånn her... Jeg fikk skikkelig sånn klump i halsen. Det var sånn, wow. Høydeskrekk, liksom. For det var så høyt. Og jeg må finne en bil til det. Jeg koser meg. Tenk hvor gøy det hadde vært hvis du hadde på en måte bygget en rampe i endgame, og så bare flyr du opp, og så tar du siste mannen i lufta og krasjer den, liksom. Altså, det er nesten umulig å gjøre, men det går sikkert. Det går sikkert. Trenger egentlig ikke å farme meg, så jeg kan bare chillen her. Vi har masse, masse mats. Vi har shield. Og hva var det for noe? What? Er rifts tilbake? Er det det som er greia? Hæ? Folkens, kommenter nedenfor. Hva var det for noe? Er rifts tilbake, liksom? Det er det store spørsmålet. Så, what? Jeg tar den båten, jeg. Jeg tar den båten. Er det greit? Rekk båten! Deilig, deilig, deilig. Kjør, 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 kjør. Jeg har så dårlig tid. Der, ja, nydelig. Klarer vi å komme oss opp her, eller? Går det? Ja da, ja da, ja da. Det er så digg med båt, men den bråker ekstremt mye også, da. Ja da, kjør på den der, kom an. Deilig. Herlig. Ok, jeg hopper av båten, tenker jeg. Jeg må lute litt. Sånn, takker. Ok, hva var det for noe? Folk fighter, eller? Ok, de er gærne, ass. Hva skjer? What? At ikke vi traff han, det er faktisk ganske sjukt. Hva i alle dager? Åh, han driver skyter på han duden, ja. Nydelig, vi kan egentlig ta han bak. Han bak her. Spørsmålet er om vi klarer å... finne track på han. Ok, de der er jo helt crankers. What? Hallo? Var han ferdig? Der ja, deilig! Å, herlighet! At vi lever enda! Jeg bør egentlig bygge rundt meg, egentlig. Deilig, jeg håper de har mye match, ass! De koste seg så ekstremt mye også. Det var en av dem som hadde... Nå må vi tenke her. Nå må jeg tenke med hodet mitt. Han hadde grenade launcher, ikke det? Det var en av dem som hadde det. Der, vet du. Halla. Altså, vi har så bra loot. Altså, dette er jo helt sjukt. Dette er jo... Helt sjukt, folkens. Deilig. Og ekstremt mye mats også. Jeg tar bilen, ass. Stikker derfra. Let's go! Kjør, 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 kjør! Vent da, vent da. Jeg skal bygge en rampe her, jeg. Faktisk. Jeg skal faktisk bygge en rampe. Og skal vi bare kjøre på. En liten rampe. Vi driver å teste liksom bilene på ramper. Kjør, kjør, kjør! Det er liksom ikke raskt nok med den bilen her, føler jeg. Å, herre! Ok. Er det verdt å kjøre bilen på gress, eller? Den er så treig. Jeg føler at det er raskere å gå, liksom.
Eller kanskje ikke. Det er raskere å kjøre. Ja. Nei, da vi tar båten. Vi skitter den her rett i søpla. Kos deg, da er du. Deilig. Kjør, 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 kjør. Og vi er nesten innenfor sirkel nå, ja. Herlig. Kjør! Wow, dude! Tok vi han nå, eller? Han ble så ødelagt, ass. Ok, sov godt. Let's go. 13 stykker igjen. Oi, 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 oi. Jeg har lyst til å finne en superbil til, for jeg har lyst til å prøve meg på en sånn der rampe til. Det er så gøy, liksom, å se. Du får liksom klump i halsen. Det føles som det faller ekstremt lenge opp. Hva er han driver med? What? Jeg trodde jeg tok han dritfort, men tydeligvis ikke. Ikke søren om jeg fightere der nå, ass. Jeg er helt gæren, eller? Ok. Ok, han driver med en sånn trippel rampe og helt gæren. Ok, han der kommer til å fly på han. Sikker jeg snakkes! Woohoo! Deilig! Jeg stikker enda lengre, han var jo så cracked, han duden. Ja, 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 ja. Koster oss. Det er helt nydelig. Helikopter. Kanskje vi skal ta helikopter? At han traff meg med RPG-en sin var jo helt sprøtt. Der er han en dude borti der. Har han sett meg, eller? Deilig! Jeg bare popper det her med en gang, ass. Tilfelle, liksom. Skar, hva skal vi ta med her, da? Deilig. Herlig. Ok, det kostet meg litt. Det kostet meg litt. Bittelitt grann. Jeg har egentlig lyst til å ta med meg... Der er det en dude. Ok. Nei, jeg kanskje skal la han være... Nei, han er innenfor, liksom. Det er bare å ta den, tenker jeg. Skal vi bygge oss en base her, eller er det det som er greia? Jeg tror han er inni. Jeg tror han er inni her, jeg. Ok. What? Sjukt. Ok. Wow, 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 wow. Hva var det han drev med? Hæ, hvor er han? Nå skjønner jeg ingenting. Han var jo... Ok, det var rart. Jeg bruker chug, ass. 29 shield, det er 29 shield, ass. Hoho. Ok, hvor er det vi skal nå? Vi har faktisk launchpad, ass. Det er 6 stykker igjen. Dette blir ganske tight, ass. Diggere. Så bare kjører vi inn. Flyr inn som en gærning.
Og det er en dude der, vet du. Han må jo tas. Halla, kompis. Hva han gjør? Hva skjedde der, folkens? Jeg håper dere storkoster dere masse med videoen. Den var utrolig gøy. Herlighet for et game. Så prates vi. Tusen takk, folkens. Og ikke glem å bruke koden til å ha det gull i tur. Ha det godt.